Ngwenya, Mabagi, Chibaba. Ngwenya, Ngwenya, Ma. Nansi Ngwenya, Mabagi, Chibaba. Baba, hi Baba. Ngwenya, Ma. See you more. Time out, fordi det 42 grader og helt forferdelig varmt og alle inn til å se tida. Det altså det jo konge, men de renner jo vekk. Men det jo helt vilt masse inntrykk, fordi at de spør om så masse, de inviterer oss på alle mulige bursdager og spør hvor mange unger vi skal få, hva utdanning vi skal ha. Ja, de spør om alt. De superinteressert i det vi har. Og hvis de klarer, alle kan ikke få oppmerksomhet samtidig, så de flokker seg liksom rundt oss, og så drar de oss i fletta i håret hvis de ikke får den oppmerksomheten de vil ha. Og sånt. Så det er jo helt vilt. Alle skal jo på en måte ta på deg samtidig. Det er jo ikke rart vi lander vekk.
Between you and Nkhotakota has benefited us most. We are happy to see. That's it. It's part.